Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen. Folket ditt skaper et monster her, i dine bygningen, fatter du? Fiender forut. Da war was, ich sag's dir. Nachsehen, ja? Was zum... Vater, zwei Jungs. Ich hab sie immer noch. Älter als mein Sohn. Muss mein Glücksbringer sein. So, Fleisch und Blut.
sagt der große Kamin zum kleinen Kamin? Ist noch so jung. Er ist mitten am Tag reingelaufen und hat die Stiefel mitgenommen. Was wäre, wenn wir alle in das Feld gehen und mitnehmen würden, was wir wollen? Ha? Was ist denn die Alternative? Keine Stiefel? Hä? Den verstehe ich nicht. Ein Mann liegt auf dem Sterbebett und sagt zu seiner Frau, ich muss dir etwas beitragen. Ich habe dich 30 Jahre lang. Ist das eine Leiche? Frau betrogen. Ach, Liebling, was glaubst du, warum ist das? Er ist nur ein kleiner Junge, aber er zieht an meinen Hemd. Was ist denn da drüben los? Definitiv was gehört. Was war das deiner Meinung nach? Das war... Ein Verdammter!
Signal abgefeuert! Beschissene Feind! Hvor er? Johannes ist das für bestens geeignet. Solveig. Mamma, hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du, vi nødt å stoppe det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skadet til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg for verdifull for han.
flere soldater. Vi må unngå de. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Jeg trengte den her. Sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på Ruhr. Det var fint.
Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Og kommandoen! Følg med! Det er kommando. Det er datter mi. Meine Tochter! Lastebilene. Ikke en dråpe. Forstår du? Aufpassen! Feindlicher Soldat!